Vi begynner rett på årsaken til at vi har presse, pressekonferanse her. Tor Ole Skullerud og Bård Wiggen er løst fra kontrakten sin med Molde fotballklubb med umiddelbar virkning. Bakgrunnen for at vi har gjort dette er at vi har manglende sportslig resultat i forhold til klubbens målsetninger. Og vi tror dette er riktig å gjøre på nåværende tidspunkt. Jeg vil samtidig, før jeg går videre, nevne at 2014 var et historisk år for Molde fotballklubb. Med både seriemesterskap og cupmesterskap, med Tor Ole som hovedtrener. Sesongen i så langt i år har ikke stått helt til forventningene. Det har butta, og vi tror det er riktig for Molde fotballklubb med et trenerskifte. Så er det hva skjer nå. Vi jobber med en midlertidig løsning. En midlertidig løsning som vi må ha på plass til treninga i morgen senest. Og vi jobber også med en langsiktig løsning som vi har jobbet med en stund. Og det forsterker jo behovet for å få den på plass så tidlig som mulig. Men da med en midlertidig løsning på plass, så har vi skaffet oss litt tid på den langsiktige løsningen. Ikke noe utfyllende kommentarer til den Øystein har sagt. Er det noen spørsmål fra salen før vi går over til egne intervjuer? Hva kan dere si om den midlertidige løsningen? Det kan vi si når vi har den på plass, den midlertidige løsningen. Det jeg kan legge til er jo at vi har ressurser i og rundt klubben i dag, og det er naturlig at de som er i klubben er en del av den midlertidige løsningen. Tor Ole, skulle du lede MFK sin trening i dag? Når ble denne beslutningen tatt? Den beslutningen om trenerbytte, den ble tatt i dag. Var det her et ønske også fra Tor Ole Skullerud om å gå umiddelbart? Tor Ole Skullerud valgte ikke å være med på denne pressekonferansen, og han har meddelt også at han ønsker å kommentere dette senest i morgen. Men er det et ønske fra ledelsen i Molde fotballklubb at Tor Ole Skullerud går umiddelbart? Ja, vi har besluttet å fristille både Tor Ole og Bård fra avtalen sin. Okay.